Hei sånn folkens, og velkommen til nok en video av hva har jeg printet denne uken. Nå er jo egentlig to veker siden sist jeg la ut en video på det. Så det er jo hva jeg har printet de to siste vekene. Det har faktisk ikke vært så veldig masse. Jeg har printet litt større ting, så det har tatt litt tid og sånn. Og jeg heller på med en ganske grei ting nå. Dere vet jo at på det kameraet her nede. Der. Så skulle jeg ha en vegg. Akkurat nå har jeg bare satt opp en enkel perm. Svarte perm. Den er ikke helt optimal, så jeg heller faktisk på å printe ut noe som eventuelt skal hjelpe meg i forhold til akkurat video av sånne ting som det her. Men vi kan ta begynne med noen av de tingene som dere har bedt meg om å printe ut. Og selvfølgelig, første tingen, det var i hvert fall leire av dere som hadde lyst til at jeg skulle gjøre det. Det var å printe ut en traktor. Jeg prøvde. Skal vi se, vil han fokusere? Sånn, skal vi se. Sånn. Den traktoren der, den ble ikke helt sånn som jeg ville at den skulle bli. Oi, nå har jeg glemt å slotte noen greier her. Skal vi se, jeg skal bare stenge ned det. Sånn. Den ble ikke helt sånn som jeg ville. Dere ser det veldig masse sånn filament-greier og sånn på han. En annen ting som skjedde, det var at når jeg løsnet denne her, så brøt faktisk ene bakhjulet av. Så det måtte jeg lime på. Så den er egentlig ganske liten, den traktoren her. Det skal være en gammel John Deere. Det var i hvert fall det som sto i beskrivelsen. Så det er så irriterende til kameraet at det autofokuserer sånn. Jeg må bare fort sjekke om jeg kan gjøre noe med det. Det kan ikke jeg dessverre. Ja, ja. Men det er i hvert fall en traktor som dere ville at jeg skulle printe. Artig liten sak, sånn sett. Men det blir nok bare litt sånn hyllefyll, rett og slett. En annen ting, som det var en som... Som dere ser, permen er ikke optimal. Den bare dette. Skal vi se, hvis jeg setter den sånn, så vil den da selvfølgelig ikke ta hele skjermen sånn sett. Vi prøver der. Det var en Donald. Oi. Skal vi prøve å få plassert den noenlunde sånn til dere ser den. Der. Det er en Donald-dekk. Og jeg må virkelig få meg et bedre webkamera til akkurat den biten her. Nå er denne ganske røff, sånn sett. Det var veldig masse support material på denne her. Så dere ser at det er veldig masse kanter og sånne ting. Så jeg burde egentlig ha pusset litt på han, og så lurer jeg litt på, og så maler han og sånn. Han står med handen bak ryggen. Så litt artig figur, sånn sett. Jeg fant den på Thingiverse. Egentlig så skal det også være en... Det skal være en sånn plate under, som han står på, men den har ikke jeg printet enda. Så det kan være at det kommer. En annen ting som jeg printet, jeg måtte bare ha, nå har jeg faktisk fått, eller min fru, hun hadde lyst på et lilla filament, jeg tror jeg har vist dere det. Så jeg har også printet en sand en. Skal vi se, hvis jeg er sand, må ikke dere se navnet mitt der. Men det står... Kom igjen, fokusere. Det står JP Jeppe inni der. Og det dine greiene her er til. Det er rett og slett en USB-holder. Sånn. Så den kan jeg sette USB-en ned i sånn. Der har du en. Så har vi en til her. Sånn. Så da kan du faktisk sette USB-en lett på pulten din, så har du det tilgjengelig ganske greit. Veldig artig liten sak. Så den synes jeg var veldig gøy. Og i tillegg til den, så måtte jeg da selvfølgelig printe en til min far. Så den har printet her. Jeg tok ikke hele navnet, så jeg tok bare etter navnet, Hodvik. Så... Og der har vi også med... de fire slottene på siden der, det er til SD-kort. Så jeg er ikke sikker på om han har SD-kort, men tenkte jeg, ja, hvis han har SD-kort, så er det sikkert greit å... Og bare ta med det også. Så det var en sånn artig liten ting. En annen ting som jeg
hadde tenkt, det var å bruke GoPro-kameraet mitt til å ta litt timelapse og sånn. Nå har jeg faktisk ikke fått tatt timelapse av de printene jeg har gjort nå, på grunn av at jeg har hatt litt problemer med utstyret. Men det jeg printet, det var en GoPro-holder. Så vi ser da, den også ble da i lilla filament. Så det som er det at her har du egentlig GoPro-kameraet ditt, det er opp ned der sånn sett da. Men du har tilgang til for eksempel mikrofonen har tilgang. Du har tilgang til, hva heter det da? Wi-Fi-knappen. Her så kan jeg åpne opp sånn at jeg får tilgang til HDMI-en og USB-en. Så er det vel mikrofonen der nede også. Og bak så har du også fullstendig tilgang sånn sett. Det artige her, dette her er da printet i flere deler. Så du har egentlig den kassa som du har GoPro-en i. Så har du en sånn som det her, en som egentlig går til alle GoPro-kamera sånn sett. Eller sånn stands og sånn. Og så printer jeg en sånn en. Skal vi se. Den der, den kan jeg, det som går an å gjøre med den, det er faktisk også å legge den over, eller hekte den på mikroen, altså 3D-printeren. Sånn at dette her blir egentlig hengende veldig greit på printeren. Skal vi se, skal bare sette det sammen igjen, så kan jeg vise det på det store kameraet her. Så da henger den liksom inn på printen sånn som det her er, og så filmer den, så kan du liksom stille hvordan kameraet skal være. Det er veldig greit. I tillegg så kan du også kjøre noen sånne skruer, vanlige GoPro-skruer, gjennom der da. Så den brukte jeg faktisk ganske godt med tid på for å få printet ut alt. Men utrolig kjekk ting å ha. I alle fall, hvis du har GoPro-kamera, så ligger det veldig masse kule ting med GoPro. Siste tingen jeg printet, den printet vel egentlig i går, utenom det som heller på meg her bak i nå da. Så jeg håper på at det skal være ferdig til neste gang. Det vet jeg skal være ferdig til neste gang. Siste kameraet mitt var veldig uskarpt, det er vel på grunn av lyset bak her. Men dere får bare beklage, jeg har ikke helt det optimale oppsettet på kameraet her. Men siste tingen, ja, det var den her. En artig liten sak. Den var det vel egentlig, jeg fant en bruk for den nede. Så jeg var nede, og så målte jeg med et skyvelær. For de av dere som ikke vet hva et skyvelær er, så skal jeg vise dere her. Et skyvelær, det er et sant instrument. Som da rett og slett måler. Du kan måle imellom her. Du kan måle her. Og så kan du i tillegg måle djupet på ting her med dine. Og så får du egentlig alt oppi displayet der. Hvor langt det er? I millimeter. Eller inches. Ja, du kan få det i inches også. Så da tok jeg det med ned. Så målte jeg tjukkelsen på plata. På bordet nede. Altså dette er på PC-bordet nede. Nå har jeg jo ikke laget den setup-videoen enda på det setupet der nede. Men ja, jeg målte det. Så denne her kommer jo faktisk til å være med der da. Og så målte jeg hvor tjukke en ladekabel til en iPhone er. Og så putter jeg det inn i Thingiverse. Der har du en sånn customizer-greier. Utrolig gøy. Og da lagde jeg den her. Så det som er det er at jeg hekta den inn på bordet. Nå skal jeg ta og vise det på dette kameraet her. Så er det der. Du putter bare ledningen inn i. Skal vi se, har ikke vi en ledning her da? Ups. Her har vi en ledning. Så dette er vanlig iPhone-ledning. Så den putter vi bare inn i sånn. Ser dere der? Og så bare snur vi den. Sånn. Og da henger den på bordet, og da vil ikke ledningen dette ned. Utrolig greit. For nede, de ledningene som hang der, de var på gulvet hele tiden. Så for det er liksom, de var liksom akkurat lange nok til å skli av pulten. Så veldig irriterende. Så det var veldig greit å bare lage den. Så
endelig en skikkelig funksjonell ting i forhold til å lage til på 3D-printen. Så den her kommer til å lage utrolig mange andre av, tror jeg. Og det artigaste var det at jeg kan snu på den på den måten her. Jeg måtte ikke gjøre noen ting. Det ble printet sånn. Og jeg trodde faktisk ikke at det kom til å gå. Men det var utrolig gøy å se at du kan printe bevegelige ting som faktisk henger sammen. Ja, det var vel egentlig det jeg hadde av 3D-printa denne veka, eller disse to vekene. Jeg kommer til å komme med mer ting. Det kommer til å være litt større ting, så vi kommer ikke til å ha så veldig masse å vise hver veke, så det kan være at jeg dropper en veke, og så tar vi annen hver veke, bare for å faktisk ha litt å vise til. Men som sagt, hvis det er noe dere finner på Thingiverse, nå jeg legger det ned i beskrivelsen, der ligger det tre linker til tre forskjellige sider. Så finner dere noe dere vil se at jeg skal printe ut, så gi meg en kommentar. Fyre av i kommentarfeltet. Så skal vi se om jeg får fikse det. Skal bare slå av det kameraet der, sånn. Så da vil jeg bare si tusen hjertelig takk for at dere så på denne episoden her. En annen ting, selvfølgelig, før jeg avslutter. Nå har jeg hatt det sjølysende filmet i PLA. Jeg har hatt det her lilla filmet. Men nå har jeg også fått, som dere så, grått, eller sølv. Dette her er faktisk sølv. Gråen er litt annerledes, men jeg synes sølven er veldig fin. Så den er veldig grei. Og i tillegg, bak i hylla mi, bak her, der. Åh, det er så vanskelig å være speilvendt. Der. Så har vi kvitt, og vi har svart. Så vi har fått kvitt og svart også. Så jeg har mulighet til å printe ut litt mer sånn andre ting på en måte. Men allikevel så kan jo jeg fortsatt male dette greiene her også. Så det er en ting også jeg må få prøvd på. Men som sagt, tusen hjertelig takk for at dere kom og så på denne episoden. Og så må dere ha en fortsatt fortreffelig kveld videre. Så snakkes vi på i neste episode. Ha det bra!